Velkommen til denne forelesningen om organisasjoner og organisering. Mitt navn er Morten Jøgen, jeg er lærer ved Nordahl Grieg videregående skole i Bergen. Denne forelesningen er spesielt tilpasset faget entreprenørskap og bedriftsutvikling 1. Vi skal starte med å se på hva en organisasjon er. Definisjonen på en organisasjon er at en organisasjon er en gruppe mennesker som forsøker å nå bestemte mål gjennom samarbeid. Alle mennesker er medlem av en eller flere organisasjoner. Vi skal så nå se på et par ulike organisasjonstyper. Vi har arbeidsorganisasjoner, det vil si organisasjoner som har som mål å tjene penger. En arbeidsplass og en bedrift er en typisk arbeidsorganisasjon. Så har vi frivillige organisasjoner, som de fleste nordmenn er medlem i en eller flere frivillige organisasjoner. Her tenker man både på ideelle organisasjoner, sånn som for eksempel Røde Kors, Redd Barna eller et idrettslag, men man kan også tenke på interesseorganisasjoner, sånn som for eksempel en fagforening. Alle organisasjoner har visse likhetstrekk. I alle organisasjoner, både arbeidsorganisasjoner og frivillige organisasjoner, er det en samordning og en arbeidsdeling. Alle organisasjoner har en virksomhetsidé, altså de har en årsak til at de eksisterer, og de har visse mål for sin eksistens. Alle organisasjoner er underlagt en ledelse. Ledelsen er ofte som oppdrag å samordne og gjennomføre arbeidsdelingen som alle organisasjoner har. Alle organisasjoner varer over tid. Noen organisasjoner varer i hundrevis av år, mens andre organisasjoner blir opprettet, drevet og lagt ned når en bestemt arbeidsoppgave er ferdig. Man kan for eksempel tenke seg et prosjekt hvor man skal bygge en bro, så vil man på en måte starte en prosjektorganisasjon som blir lagt ned når broen er ferdig bygget. Alle organisasjoner har også en viss samspill med omgivelsene. Omgivelsene påvirker organisasjonen på mange måter, og organisasjonen kan påvirke omgivelsene på mange måter. Organisering og organisasjonsstruktur. Alle organisasjoner blir organisert i en organisasjonsstruktur. Organisering vil jo si å foreta en arbeidsdeling, tildele myndighet, kontrollere og følge opp at målene blir nådd. Organisasjonsstrukturen dreier seg om hvordan organisasjonen har fordelt arbeidsoppgavene sine, og hvordan menneskene i organisasjonen skal arbeide sammen. Så når organisasjonen organiserer seg, så vil det oppstå en organisasjonsstruktur. I en bedrift er det ofte flere personer som jobber med ulike oppgaver. Er det flere som jobber med samme type oppgaver, er det praktisk å dele bedriften inn i ulike avdelinger. For eksempel kan alle som jobber med salg og markedsføring, produksjon eller regnskap utgjøre egne avdelinger. Noen bedrifter kan ha flere avdelinger, og også underavdelinger i store avdelinger, mens mindre bedrifter med få ansatte kanskje ikke har noen avdelinger i deltatt. En bedrift har hovedfunksjoner, og den har støttefunksjoner. Hovedfunksjonene er de funksjonene som må gjennomføres for å oppfylle forretningsideen, og for at bedriften skal kunne nå sine mål. Eksempel på hovedfunksjoner kan være salg, innkjøp og produksjon. Støttefunksjoner er de arbeidsoppgavene som må utføres for at bedriften skal kunne fungere best mulig. For eksempel må fakturaer sendes til kundene, noe økonomiavdelingen tar seg av. Økonomiavdelingen skal støtte hovedfunksjonen, for eksempel salgsavdelingen. Støttefunksjonene sørger også for at bedriften følger gjeldende lover og regler, som for eksempel personalavdelingen som støtter personal på arbeidsplassen ved å tilrettelegge arbeidsplassen og gi opplæring i arbeidet. Michael Porter og hans verdikjedemodell viser dette her på en mer skjematisk måte. Porter tenker at bedrifter har primæraktiviteter, altså hovedaktiviteter og støtteaktiviteter. En bedrifts hovedaktiviteter er logistikk inn eller innkjøp. Det er produksjon, altså videreforedling av de innkjøpte produktene. Det er logistikk ut, altså distribusjon av de ferdigproduserte produktene. Det er salg og markedsføring, og det er service rundt produktene.
I Porters modell så er støtteaktivitetene det er infrastruktur, altså for eksempel IKT, det er personalforvaltning, det er teknologiutvikling, og det er innkjøp. Så altså det å sette opp hovedfunksjonene og støtteaktivitetene i en modell er forholdsvis lett, og det er ganske enkelt å finne ut hva i bedriften som tilhører hovedfunksjonene, og hva i bedriften som tilhører støtteaktivitetene. Det finnes en rekke ulike former for organisasjoner og måter å organisere organisasjoner på. Man kan tenke seg en 100-120 år tilbake i tid, så var det en sånn typisk samlebåndstankegang som Frederick Taylor, som er litt utøvet på filmen, og Henry Ford sto for. De tenkte at de ansatte i en bedrift skulle ha enkle rutinemessige oppgaver og bare utføre en type oppgave. Man kan se for seg Henry Ford sine bilfabrikker, hvor det sto folk på rad og rekke langs samlebånd og gjorde nøyaktig den samme oppgaven hele tiden. Max Weber, en tysker, var veldig opptatt av å utvikle gode prinsipper for organisering. Og han tenkte mye på byråkrati og prinsipper knyttet til hierarki, til leder og til forholdet mellom linje og stabspersonell, som skal komme tilbake til litt senere. Så Weber la på en måte grunnlaget for mye av det moderne organisasjonstenkegangen. Siden 1970-årene så har en ny type teori som gjerne kalles strukturalisme blitt utviklet. Også denne teorien stiller seg kritisk til den mer sånn vitenskapelige teoritradisjonen. Denne tilnærmingen legger vekt på at organisasjoner utvikler seg over tid, og at de uformelle sidene av organisasjonen er viktig, og at organisasjoner tilfredsstiller mange behov hos sine medlemmer. Kort sagt at organisasjoner er svært komplekse fenomener, og derfor vanskelig å styre og lede på en målrettet måte. Vi har allerede snakket litt om Michael Porter. Oliver Williamson tenkte på transaksjonskostnader. Han har store problemstillinger som veldig mange politikere og bedriftsledere må ta stilling til daglig. Han tenkte på ting som: skal bestemor settes ut på anbud, eller er hun bedre ivaretatt av et offentlig eid og drevet sykehjem? Bør bedrifter outsource, det vil si for eksempel overlate regnskapene sine til et regnskapsbyrå, eller bør den ha en egen regnskapsavdeling og gjøre alle støtteaktivitetene til bedriften selv? Han tenker også: skal bilprodusenter produsere sine egne komponenter, eller skal de kjøpe de fra eksterne leverandører? Bør bilprodusentene ha mange konkurrerende leverandører på de samme komponentene, der prisen er det viktigste? Eller skal de ha langsiktige avtaler som preges av tett og nært samarbeid? Rundt teoriene rundt dette så har faktisk Oliver Williamson fått Nobelprisen i økonomi. Til slutt litt om Henry Mintzberg, som sier at enhver organisasjonsstruktur består av 5 strategiske hoveddeler. Han tenker at enhver organisasjon har en operativ kjerne, og det er den delen som gjør det arbeidet som organisasjonen må utføre for å skape de verdiene som er lovet kundene. Her finner vi alle de produksjonsrelaterte aktivitetene. Så har man en mellomledelse som har hovedansvar for å føre tilsyn med og koordinere verdiskapningen. Så har bedriften en toppledelse som arbeider strategisk med mål, visjoner, peker ut den strategiske retningen. Så har man det Mintzberg kaller en teknostruktur, som består av en gruppe som ikke inngår i selve verdiskapningen, men som påvirker denne gjennom å utforme planer, sette opp rutiner og så videre. Og til slutt så har man en støttestruktur som består av en gruppe som ikke inngår i selvproduksjonen, men som er nødvendig for at organisasjonen skal fungere, som for eksempel kantinesekretær, rengjøring, sentralbord og så videre. Veldig mange av disse tankene som Porter, Williamson og Mintzberg har, kan man kjenne veldig, veldig tett igjen i ulike organisasjonsstrukturer som vi skal snakke om et lite øyeblikk. Først vi skal se på en linjestabsorganisasjon. Dette er den enkleste formen for organisering. En enkleste form for linjeorganisasjon er som en pyramide med kommandolinje fra toppen. I en linjeorganisasjon har alle ansatte en felles sjef.
Organisasjonen kan være preget av store forskjeller mellom topp og bunn, både med hensyn til lønn, status og makt. Fordelen med en slik organisasjon er at de ansatte bare har én leder å forholde seg til. Da blir fordelene ansvar og myndighet tydelig og kommandolinjene klare. Ulempen ved en linjeorganisasjon er at kommunikasjonslinjer kan bli lange og tungvinte, og krever veldig god samordning og er lite fleksibel. Når organisasjonen utvikler seg, kan det være aktuelt å opprette en linje i staborganisasjon. Her lager man spesialiserte avdelinger, også kalt staber, som støtter hovedfunksjonene i bedriften. Her kjenner vi jo veldig igjen Michael Porters tankegang. Utfordringen i denne organisasjonen er å kartlegge hvor stabene skal plasseres i organisasjonskartet, og hvor mange stabsavdelinger som skal opprettes. Ulempen med mange staber er at organisasjonen kan bli mer innviklet og tungrodd, mens fordelen er at mange staber hever bedriftens totale kompetanse. I en funksjonell organisasjon er bedriften organisert etter funksjonene. Her er oppgaven til de ansatte spesialisert etter funksjoner. Og i motsetning til linjeorganisasjoner kan ansatte i en funksjonell organisasjon ha flere sjefer. Om det gjelder spørsmål om salg, skal den ansatte ta kontakt med salgssjefen, men om det gjelder innkjøp, er innkjøpssjefen ansvarlig. Denne typen organisasjoner er aktuelle når bedriften når en viss størrelse. Det passer dårlig når bedriften er liten, for da kan man som regel ikke la ansatte spesialisere seg på noen få arbeidsoppgaver. Fordelen med denne organisasjonen er at den er enkel å administrere, i og med at ansvarsområdene er klart avgrenset. Kompetansen hos de ulike fagområdene blir samlet og kan bidra til sterke fagmiljøer. Ulempen er at spesialisering kan føre til konkurranse mellom avdelingene, og at de ikke prioriterer å samarbeide. Den siste organisasjonsformen vi skal se på er divisjonsorganisasjonen. En divisjon er en del av en bedrift. Bedriften deler seg i deler som kan være organisert som linje- eller stabsorganisasjoner. For eksempel på modellen på bildet, så vil for eksempel divisjon for vitenskap igjen kunne være organisert som en linje- eller stabsorganisasjon. Alternativt kan de være oppdelt etter virksomhetsområder eller funksjoner. Statoil, DNB og den type veldig store bedrifter er eksempler på bedrifter med flere divisjoner. I en divisjonsorganisasjon deles organisasjonen i to eller flere deler, og hver av disse divisjonene organiserer seg selv. For eksempel bedrifter med kontor i forskjellige land bruker veldig ofte divisjoner for å gi frihet og makt til hvert enkelt område, og samtidig kunne tilpasse seg lokale forhold, samtidig som hovedkontoret beholder kontrollen over andre viktige områder, for eksempel strategi- og markedsføringsspørsmål. Statoil er et veldig godt eksempel på dette. Det er sånn som påvirker valg av organisasjonsform. Vi har vært innom dette egentlig underveis, men for å oppsummere litt, bedriftens størrelser og oppgaver, jobber man mye med prosjekter, så krever man en annen organisering enn hvis man jobber med den samme oppgaven hele tiden. Bedriftens marked, for eksempel at man er på ulike markeder i ulike land. Bedriftens produkter, har man bredt sortiment og spesialiserte selgere, så kreves det en annen organisering. Om man har et lite sortiment som der selgerne må kjenne hele produktsortimentet. Og bedriftens ledelse, altså hvordan ønsker bedriftens ledere at bedriften skal være organisert, og hvilken filosofi står de for, hvilke tradisjoner har bedriften. Så har man veldig god erfaring med en bestemt organisasjonsform, så ønsker man kanskje å fortsette den, fordi man historisk sett har hatt stor suksess med å være organisert på en bestemt måte.